jeg feig? Tenk å bare bli borte. Tenk å gi slipp på alt og ikke føle noe. Hvorfor har jeg det så vondt? Jeg er lei av å føle meg så alene og ikke bli sett. Hvordan går det med deg? Det går helt greit. Det er ikke sant. Tanken på at andre ikke forstår mine følelser er skremmende. Det er rart hvordan livet forandrer seg i løpet av et øyeblikk. Kan ikke alt bli som før igjen, da jeg følte meg heil? Hva har jeg å tilby? Jeg føler meg ubetydelig. Vil noen egentlig legge merke til at jeg er borte? Det ene lyspunktet i livet mitt er ikke nok. Var jeg feig, eller gjorde jeg alle bare en tjeneste? All smerte og vonde tanker skal bli borte. Og jeg har det fint.